Hei sann, jeg heter Henrik Kristiansen. Jeg driver med stuping og går på Vang toppidrett Tønsberg. Det beste jeg har oppnådd til nå flere norgesmestertitler, og så har jeg fått flere internasjonale medaljer, og så har jeg også representert Norge i flere store internasjonale stevner. Mine fremtidige mål å komme med i neste generasjon med seniorstupere og kvalifisere meg til senior-EM.